I oppgave 8.1a så har vi oppgitt funksjonen f av x y er lik x i femte y. Så i oppgave a så har vi at f av x y er lik x i femte y. Sånn. Når vi da skal finne de partielldereverte, så skal vi derivere med hensyn på den ene variabelen og anse den andre som variabelen som en konstant. Og når vi partielldereverte, så bruker vi den del-operatoren, ikke delta-operatoren, men del-operatoren. Del f, del x, sånn, er da gitt ved, skal vi da derivere x i femte, y i annen, med hensyn på x. Så y i annen, det er en konstant. Så den det utenfor derivasjonen, med hensyn på x, så vi sitter igjen med x i femte, sånn her. Den kjenner vi, det er hovedregelen, det er 5x i fjerde. Så vi har da y i annen, 5x i fjerde, når vi deriverer x i femte. Som da blir 5 x i fjerde, y i annen. Sånn. Så deriverer vi med hensyn på y, del f, del y er lik. Da deriverer med hensyn på y. Nå er det x i femte som er konstanten her, så da får vi x i femte utenfor derivasjonen, og deriverer resten med hensyn på y. Det derivert av y i annen, det er 2y, så da får vi x i femte 2y, eller 2 x i femte y. Når vi nå skal finne stigningstallet for y-retningene, så skal vi da sette inn punktet 1,1 inn i de deriverte. Så da har vi del f, del x, i punktet 1,1, er da lik, og da er det dette uttrykket her, det er da 5, 1 i fjerde, 1 i annen, som er da lik 5. Og så til slutt, del f, del y, 1,1, er da lik 2, 1 i femte, 1, som er da lik 2. Så hvordan skal vi tolke dette her i forhold til introen vi hadde? Jo, hvis vi står i punktet 1,1, kikker oppover, så spørs vi, hvis vi går ett steg i den x-retningen, hvor mange steg kommer vi opp? 5. Så det stiger med 5 enheter oppover for 1 enhet langs x-aksen. Mens hvis vi snur oss, og så ser vi innover i y-retning, kikk oppover, hvor fort stiger det der? Ja, der stiger det ikke fullt så fort, det stiger 2 i steget. Sånn kan vi tolke svaret.